Regjeringen vil ha mindre bruk- og kastmentalitet og lansere en handlingsplan for sirkulær økonomi. Det betyr at produktene skal vare så lenge som mulig, så skal de repareres og oppgraderes og brukes om igjen. Og når produktene ikke kan brukes om igjen i sin opprinnelige form, så kan avfallet materialgjenvinnes og brukes som råvara inn i ny produksjon. Kjersti Bjørnstad, statssekretær i Klima- og Miljødepartementet. Hvordan er det regjeringen skal jobbe for å få til en mer sirkulær økonomi? Det er jo som du sier, vi må komme oss bort fra et sånn bruk- og kastsamfunn som vi er i dag. Vi har mange både forskere og rapporter som viser at det vi tar ut av ressurser er ikke bærekraftig, verken i Norge og ikke i verden. FNs klimapanel har jo pekt på at bare de siste 50 årene så har vi tatt ut 3 ganger så mye ressurser som det vi har gjort før. Og klimautvalget vårt sier jo at ressurser og tilgang på ressurser, det må være et utgangspunkt og at vi er liksom kritiske med i årene fremover. Det betyr at vi som forbrukere må bli mer bevisste i våre valg. Vi må gå fra bruk og kast til et mer nøktern og nøysom bruk, og da må vi som regjering og vi som samfunn legge til rette for at forbrukere gjør de kloke valgene, at det produseres bedre produkter som du sier kan gjenbrukes og ha en lengre levetid i kretsen. Ja, og spørsmålet var hvordan skal vi gjøre dette litt mer konkret? Dere har en lang liste med tiltak. Hvis du skal trekke fram det viktigste. Vi har 38 tiltak i den handlingsplanen. Hvis jeg skulle trekke frem noen, så er det jo behov for at det nå settes ned et ekspertutvalg. Det kom jo et skatteutvalg som pekte på at vi vet for lite om hvordan sirkulære løsninger virker, og ikke minst hvilke løsninger som passer sammen. Så der skal man jo se på hvordan vi kan utnytte ressurser bedre. Hva er det som er med stimulerer? Hva kan vi gjøre på skatte- og avgiftsområdet? Og da er det mange som bruker eksempler rundt moms, for eksempel. Kan redusert moms eller fravær av moms på noen produkter stimulere oss som forbrukere til å gjøre klokere valg. Et annet tiltak er det som går på en lov om bærekraftige produkter og verdikjeder, hvor vi stiller konkrete krav til produkter som skal inn på det norske markedet, tilsvarende som det Europa jobber med, om holdbarhet, hvordan energikrav det er i det, hvordan det kan repareres, vedlikeholdes, etc. Så konkrete lovforslag som bringer oss videre som forbrukere. Mathilde Tybring-Gjedde, stortingsrepresentant for Høyre. Hva synes du om denne handlingsplanen fra regjeringen? Nei, dette var dessverre en tapt mulighet til at Norge kunne være ledende, og i hvert fall holde tritt med Europa, på en så viktig overgang som det er å gå fra bruk og kast til en mer sirkulær økonomi. Og bare for å ta de forslag som, eller tiltak som nå ble nevnt, altså den loven om bærekraftige produkter, den er vedtatt av EU. Og det bærer egentlig denne handlingsplanen prega. De mest konkrete tiltakene er allerede vedtatt av EU, og Norge er forpliktet til å implementere det. Og de andre tiltakene er veldig vage i denne handlingsplanen. Det nærmeste man kommer etter å vente 2,5 år på en handlingsplan, er at regjeringen skal nedsette et ekspertutvalg. Og det er kjempebra, men det hadde jo vært en idé, mener jeg, å nedsette det utvalget for 2,5 år siden, slik at vi nok kunne kommet oss videre. Og Høyre hva er det du savner da? Jeg savner innføring av krav til materialgjenvinning av bygg- og anleggsavfall. Vi kaster 2 millioner tonn bygg- og anleggsavfall hvert eneste år i Norge. Vi river 10.000 til 20.000 bygninger. Og både ved å innføre krav til materialgjenvinning, ved å innføre klimakrav til nye byggeprosjekt og til byggmaterialene, så vil man kunne få et større marked hvor man gjenvinner og gjenbruker materialer. Det er bare for bygg. På tekstiler så savner jeg at man lover at det kommer et produsentansvar, det vil si at produsentene må være med å betale for all tekstilavfallet som man fører til, og det kommer 1. januar 2025 i tide til at kommunene rundt omkring i hele Norge skal begynne med utsortering av tekstiler. Jeg er redd for at den sendrektigheten som regjeringen nå utviser fører til at plutselig sitter innbyggerne igjen og betaler regninger for å sortere all tekstilavfall i Norge når egentlig produsentene burde vært med å betale, og noe som Høyre pushet Arbeiderpartiet til å utrede for 2 år siden. Bjørnstad, for lite konkret og ting som allerede er vedtatt av EU, hvorfor gjør dere ikke mer av det Høyre etterlyser?
Nå jo Høyre og denne regjeringen veldig enige om mange tiltak, og vi følger opp da den strategien som Høyre-regjeringen la fram, som nettopp ikke inneholdt noen konkrete handlingspunkter. Så her ligger det mer handling, og så følger vi veldig tett på det EU utvikler av lover og regler. Men så er det viktig for oss å greie å tilpasse det regelverket, sånn at det ikke spenner bein under norske bedrifter, at kommuner i et land som er nok så annerledes enn mange av våre EU-land rundt oss, gjør at det er mulig å få det til. Men en større ansvarliggjøring da, av bygg- og anleggsbransjen, for eksempel, som Tybring-Gjedde nevner? Ja, og der er det jo inngått klimapartnerskap som nettopp skal jobbe med nye krav og virkemidler for å komme fram til hvordan man kan skape mer gjenbruk og materialgjenvinning. Men vi tror at det er dumt å komme bare med regelverk og tre nedover huet på en næring, men nettopp ha den dialogen på hva er det som funker, og hva er det som ikke funker. Så det går allerede i et løp. Og når det gjelder tekstiler, så står det helt konkret i handlingsplanen at produsentansvarsordning skal innføres. Det jobbes med nå, nettopp for å sikre at vi som forbrukere kan sørge for å få levert tekstilet vårt på en hensiktsmessig måte, uten at det er kommuner som blir sittende med den store kostnaden. Og Tybring-Gjedde, det kan vel være lurt å utrede ting også, før man presenterer fiksferdige løsninger? Ja, det er jeg helt enig i, og det var derfor Høyre for 2 år siden fremmet på Stortinget 25 forslag, der flere av de omvandlet nettopp dette, at man for eksempel skulle fase inn klimakrav til byggematerialer, fase inn krav til materialinnvinning av bygg- og anleggsavfall. Vi foreslo at man på elektronikk for eksempel skulle begynne med målrettet gjenvinning, for i dag så kaster vi veldig mye elektronikk, og så er vi avhengig av å importere metaller og mineraler fra land som Kina, i stedet for å resirkulere mer, kunne bevare mer av mineralene og metallene i Europa. Det er også sikkerhetspolitisk og miljømessig smart. Men heller ikke det forslaget er fulgt opp. Så det er på en måte, jeg opplever litt at vi er satt tilbake i tid. Her har vi ventet 2,5 år. Jeg har snakket med mange i bransjen i dag som var veldig spent på, nå kommer det på en måte konkrete punkter, og så ender man opp med å sette ned et ekspertutvalg som man kunne satt ned for 2,5 år siden. Så det bærer litt preg av dessverre at sirkulærøkonomi har havnet nederst i skuffen i departementet. Jeg skjønner for så vidt at det er veldig mye regelverk som nå kommer fra EU blant annet til departementet, men jeg er veldig overrasket over at man legger frem noe som er så vagt. Og jeg skulle jo ønske da, at man da hadde kanskje gått til de punktene Høyre foreslo på elektronikk og på bygg- og anleggsavfall og på tekstiler, og vært mye mer konkret på hva skal man få til nå, og ikke minst når skal det gjennomføres, for tidsfrister trenger vi her for å få fortgang. Da får vi i hvert fall vente i spenning på hva ekspertutvalget kommer frem til når den tid kommer. Takk Mathilde Tybring-Gjedde, stortingsrepresentant fra Høyre, og Kjersti Bjørnstad, statssekretær i Klima- og Miljødepartementet fra Senterpartiet.